er ja eller ja. Det handler om å være smart. Dette har jeg ikke tid til. Time is money. Se her, ja. Da er det bare å få solgt litt boliger her hos Brokattene. Heisan. Anders Kokstad. Kan jeg få by deg en kaffe, eller? Ja, du er jo bra dressa, da, så litt megleraktig, men det er godkjent. Er det ikke det vi driver med i dag, da? Vi er litt mer enn megler. Kaller vi oss salgskonsulenter i Brokattene, vet du. Er det noe av det her jeg skal selge i dag, eller er det... Vi har ikke noe av disse for salg akkurat for øyeblikket. Hva er den kalles som sånn modell, da? Nei, den heter Gokstad. Den er oppkalt etter deg? Ja, det er visst det. Da har du kanskje oppfylt et par boligdrømmer, da? Nei, det er mye leiligheter, det er småhus, men også en del større. Nå skal vi snart inn på et kontormøte, og da tenkte jeg vi ville invitere deg med på dette. Tror jeg har litt å bidra med deg. Så bra. Her. Her. Dette er Jarl, dere. Ja, velkommen til Jarl. Vi har hatt en litt tung høst. Jeg kan jo bidra med erfaringer fra renn, når du merker konkurrentene i ryggen, puster deg i nakken. Det handler om å være smart. Vi må gjøre lurevalg. Jeg tipper det er den jobben vi gjør hver eneste dag her på kontoret som gir resultater, og det skal vi vise konkurrentene. Flott. Hva er salg så far? Vi drar kjapt prosjektene nedover i... Jeg vet ikke hva... Dette har jeg ikke tid til. Time is money. De husene selger seg ikke selv. Jeg må bare komme og gå og få solgt litt. Bare fortsett med det dere driver med, så skal jeg få solgt det siste på kruttverket. Prates. Dette er dagens objekt. Da kommer de som skal ha huset snart, og da må vi jo gjøre det litt koselig før de kommer. Og da er det bare å fyre opp stemningen litt. Hvorfor har du så stort utvalg stjernehandels? Nei, jeg tenker variasjon er jo veldig viktig, da. Så det ikke blir for monoton stemning her inne. Så treffer du en større målgruppe. Ah, brant jeg meg. Par smoothie her. Carbs og litt smoothie. Fin kombinasjon. Lys er viktig. Kan naboene se hvor koselig man har det. En grunn til at det er melon og bringebærsuppe som er slått opp i kokeboka? Det er for å gi... gi dem en slags... kald melon og bringer bærsuppe. Hva skjer hvis melonen er varm? Jeg synes egentlig det hørtes litt digg ut, da. Da inn på et av soverommet. Skape stemningen. Her kan det skje litt. For de som ser for seg en liten ennå, så er dette rommet her helt ypperlig til det. Stearinlys og babyrayal, er det en god kombo, eller? Så lenge babykollen er på, så tenker jeg det er greit. Der. Da kommer på badet. Fin plass til det man skal gjøre, og stor dusj med mye, mye plass. Kan det være så mange du bare vil. Ja, the holy grail. Det er her magic happens. Her er det jo bare å ta med en ekstra med at det er dobbelt. Det ser bra ut. Toppetasjen. Nydelig utsikt. Siste lyset tent. Da er det vi klar for visning, da. Så her, ja. Hei, sånn! Da skal jeg vise deg frem et hus. Skal ta deg gjennom tre etasjer. Det er 180 kvadrat. Det er et par rom. Jeg vet ikke hvor mange. Vet du hvor mange rom det er? Vi kan jo starte med oppholdsrommet, da. Stua. Lysene tent. Og servere gifler. Det er liksom for å gi det kikket, sukkerkikket, slik at barna spreller rundt der. Sånn sett så ville jeg kanskje valgt noe frukt i stedet. Litt kaffe hadde jeg gjort det. Kanskje foreldrene som skal være mest gira, da. Smakelig dekorert. Det er jo kekte. Der, ja. Den her har jeg alltid på innerlomma. Den lager god stemning. Fint lite rom. Sett den litt igjen søtsaker her. Ungdommens sitt rom. Stort fint rom, stor plass. Her har du utsikt nå, inn mot vakre Nittedal. Vet du hvilken himmelretning det er, eller? Himmelretningen er, det her er da mot skogen, så her er det... Her kommer morgenlyset rett inn på her, legger du morgenfuglene, da. Det er et bra argument. Det er et veldig bra argument. Ja. Heldig med den. Uteareal. Uteareal. Så det er veldig fint. Stort og fint, romslig. Her er det god plass til hele familien. Inne i dusjen. Jarl, han håndverkeren som eier lighteren vil gjerne ha den tilbake. Ah. Den her har jeg alltid på innerlomma. Rommet til foreldre som skal bo her. Fin kveldssol, fin utsikt over nabolaget. Her har du kontroll da, hvis kidsa leker utenfor. Her kan foreldrene kose seg i helgene. Ja. Litt mindre rom, mye rom i andre etasje. Fint å ha store arealer. Jeg har ett rom til toppen av kransekaka som jeg skal vise deg, Anders. Rosin i pølsa, som vi også sier. Se her, ja. Sollys inn der.
og kveldssol. Mm. Har du husket å abonnere, eller? På YouTube? På YouTube? Ja, og trykker på den bjella. Jeg ikke så veldig mye på YouTube. Dette er takterrassen. Her er det mye plass. God, fin utsikt over marka. Hvor går sola ned når det er en fin sommerdag? Den går rett ned bak horisonten her. Skyene i flammer hver eneste kveld. Aldri dårlig vær her. Det er veigaranti i Nittedal. Da har jeg vist deg huset, og ja. Jeg er jo veldig spent på å få tilbakemeldinger. Da. Generelt så vil jeg si at du klarer deg veldig bra. Og når du kommer på visning, så er du forberedt. Du har rene sko, så visningssokken er ikke nødvendig. Ville du kjøpt den boligen i dag? Du var ganske troverdig i presentasjonen, så skal vi si det. Vi har en deal. Har vi en deal? Vi har en deal. Ja, er huset solgt? Ja, huset. Da kjøper du? Ja, ja, ja. Jeg skal gi deg et ternekast, og det står til en femmer dette her, altså. Da har jeg testet yrket som selger. Jeg har solgt, hatt møter, tenn litt lys, lager litt god stemning da, for de som skal kjøpe hus, så det her var egentlig helt toppen. Ja, ikke dra helt ennå. Abonner på kanalen og se flere yrker jeg har testet her hos Plakatene.